Hei, hei. Velkommen til Nærbø. Takk for det. Godt å være her. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Ja da. Hei, hei. Hei. Inntrykket mitt at det en solid bedrift, og det ser en bare i måten enn de bare tar materiellet sitt på. Da oser det en stolthet og en disiplin i det en gjør, som jeg også tror påvirker måten en gjennomfører oppdrag på. Og så som Brynøy-patriot så det alltid godt å komme og se på noen av de logoene som en ser på draktene. Jeg skal love at vi i hvert fall er klare over situasjonen, at vi gjør det vi kan for å kunne både vedlikeholde og fornye mer av eksisterende veinett, men også fremskynde store byggeprosjekt. Og jeg håper jo at selv om det en turbulens nå, så at bedriftene som i bransjen signaliserer en fremtidstro, fordi vi skal bygge veldig mye mer. Og selv om vi nå på kort sikt har turbulens, på lang sikt så skal vi få til mye, og da er det viktig at vi får folk inn i bransjen, folk som er entusiastisk engasjert og som vil noe. Så er det mat og grill, så vi har hydraulikkpanne, og det har vi tog vekk, den står stilt. Så det jo bra. Ja, det var. Det var jævla moro, men jeg skal ikke si at jeg behersker den nå. Så må du svinge skuffler. Vi skal sørge for at kontraktene har en størrelse som gjør at det fortsatt er norske, lokale, regionale og nasjonale som stikker med mesteparten. Den her må du finne en sentrale god plass til, og så kikke på den, og da må du tenke på entreprenøren i Rogaland. Det skal jeg gjøre. Vær så god. Veldig bra.